hvem jeg? Hva kan du nå? Skal vi se. Det er mangt som jeg ikke kan. Jeg har spørsmål, så mye spørsmål. Spør i vei, så ser vi det an. Ok. Hva er jobb? Hva er lek? Er en bok et bibliotek? Kjærlighet, hva er det? Hva er rette spørsmålet? Hvorfor rett? Og hvorfor glad? Jeg hater at jeg blir våt, men ikke i et fat. Hvorfor er det der? Hvorfor ikke her? På hvem, hvor, når? Og si meg hvorfor det? Ja! Si meg hvorfor det? Men hvorfor det?